Ja, for en halvtimes tid siden så testet jeg meg med en sånn selvtester for covid-19, og den viste positiv. Jeg har hanglet litt sånn i halsen. Vært litt snørrete og ja, ikke noe spesielt dårlig, men snørrete og litt sånn ekkel i halsen da. Yngste mann, han fikk jo påvist føre det. Og han vel på bedringens vei nå, men han har vel oppå i nærmere uke, tenker jeg. Så jeg regner med det en omikron-variant. Så jeg har hatt sånn tørrhoste da, og slimhoste, litt forskjellig. Så jeg merker ikke noe spesielt, ikke noe vondt i huet, det har jeg i grunn aldri hatt. Og det hadde yngste mann da. Så da regner jeg med at den bøygen der snart over. Så får vi se. Da er det å holde seg unna folk, og hvis den skal til folk, så får jeg bruke den her igjen da. Så får jeg få eldste mann til å handle mat. Så lenge jeg har noe film å redigere eller et eller annet, så trives jeg da. Så det går bra. Nå har jeg kjørt en runde rundt her for å få lade opp bilen litt, for jeg har ikke kjørt på et par dager. For det må jo gjøres, og da er det gjort. Ja, da er det 7:30 da, 5:30 i kvellinga, og jeg har vært oppe hos yngste mann da, og tømt noe søppel for den, og så fikk jeg lade opp bilen litt, og ja, nå har jo kona antagelig fått covid-19, eller omikron, håper jeg. Og for meg da, så er det så langt som en forkjølelse med tett i nesa og litt tørrhoste innimellom. Litt grann sånn stiv i beina. Akkurat som det er en tendens til krampe i beina. Det kan vel være andre ting. Jeg har ikke vært så veldig aktiv i det senere. Men vi er jo helvaksinert. 4 vaksiner er det vel, og en influensa. Vaksine, og da kanskje noen som lurer på hvorfor det liksom. Jo, vaksina da, den blir ikke laget for borårsskyld, og den sparer både meg og andre for mye problemer. Den setter kroppen i stand til å reagere, og forhåpentligvis så slipper den på sykehus og hele den pakka der, sånn at de som virkelig trenger det, de kan komme på sykehus og bli behandlet, mens alle de som kanskje ikke vil ta vaksinene, de havner på sykehus.
veldig mange av de, og da blir helsevesenet presset, og så blir det problemer. Så det er liksom ikke for moros skyld at den tar vaksina da. Det er bare sunn fornuft, spør meg da. Og det gjelder jo den tuberkulosevaksina vi fikk når vi var yngre, og det er stivkrampe, sprøyter og diverse før en skulle til utlandet. Så grunnen til at mange kviesa kanskje da, det var bivirkninger og at en ikke visste helt hva som kom når covid-19 kom. Men vi kan jo ikke gjøre annet enn å stole på at de vet sånn nordlønne hva de driver med, de som steller med sånne ting. Så og det er bevist at vaksina har hjulpet veldig for veldig mange mennesker. Samtidig så har det at mange har latt være å vaksinere seg har laget mye kaos. Det er nok en del som kanskje ikke tåler vaksine, men det er en del av gamet det også, for å si det sånn. Men for meg så ser det greit ut foreløpig i hvert fall. Så får vi se. Og hei og hå. Februar da. Og kona testet seg med en sånn selvtest her i dag da. Og den viste akkurat samme resultat som den jeg fikk. Positiv. Men hun har andre symptomer enn meg da. Jeg tror hun er mye mer utsatt. Hun har hatt vondt i huet, og i dag var det kvalm. Og nesten ikke stemme da, så hun har hostet mye og greier. Jeg merker ikke noe spesielt nå, annet enn at jeg er litt sånn hes i stemmen. Så da har jeg liksom forflyttet seg. Så og yngste mann, han er vel han hoster og er hes i stemmen han nå da. Han og jeg er vel på bedringens vei, håper jeg. Hvis ikke det dukker opp noen spesielle problemer. Og nå var jeg lei av å bare spise brødmat, for kona ville ikke at jeg skulle steke og greier da. For da blir det kvalm, hun er veldig følsom når det gjelder stekelukt og sånn. Så enden på viset ble at jeg kjørte på Herøya og kjøpte noe burger. Og det er sjeldent vi gjør. Så da får vi se hvordan burgeren smaker da. Sånn er det. Så får vi se hvordan covid-19-formen blir fremover. Ja,
For et par dager siden så tok jeg en ny koronaselvtest. Og den viste positiv. Da ble jeg litt forundret, for jeg har jo vært i noenlunde grei form, bare litt hes. Men i dag så har jeg vært sånn litt sår i halsen. Jeg vet ikke om det noe som blusser opp nå plutselig. Og så jeg grov i målet, merker jeg. Og litt slimete. Men sånn ellers så har jeg helt grei form. Så jeg håper jo ikke det forverrer seg, kan vi si da. I hvert fall det med halsen. Og så jeg ble tett i nesa. Så er det litt vanskelig å få pustet når jeg sover, for jeg er sånn nesepuster som skal være bra egentlig da, når det gjelder sånn sånn bakteriemessig og sånt noe. Men i hvert fall så er det stående nå liksom. I dag er det 15. februar. Men jeg regner med at det ikke er smittsom, da. Så vi får ta en dag gangen. Nå kjøpte jeg meg noen sånne hoste-hals-drops med urteekstrakt. Naturlig urtearoma uten tilsatt sukker. Lakrissmak. Og høyt fiberinnhold. De er i grunnen gode. Så de skal jeg gå og sutte på. Og så ta en ny test en annen da, og se om ikke begge strekene blir borte. Sånn er det. Ja, når det gjelder koronaen som jeg og kona og yngsemann hadde, så har jeg erklært meg bra igjen. Lengst, så jeg har ikke merket noe spesielt i etterkant, så det var jo greit da. Nå var vi i hvert fall ferdig med den greia der, så jeg håper at ikke den blir smittet igjen, det vil tida vise. Så, sånn var det.